Thomas, du skåret ditt første mål her i Tippeliga på Marienlyst. Takk, det var moro. Beskriv. Nei, den følelsen vil jeg oppnå flere ganger i år. Den ga mer smak. Men vi oppsummerte det ganske bra ut, og vi spiller en grei første gang, synes jeg, og så blir vi litt omstendelig i andre omgang. Blir slået litt mye på tvers og sånne ting, men tre poeng var det som var det viktigste i dag.